Jeg blir kjent med bildene. Kapittel 12 av 20. Kapittel 12. Kroppsdeler. Hode. Hår. Øyne. Øre. Nese. Øyenbryn. Lepper, tenner, tunge, fot, hånd, kne. Hode, hode. Hår, hår. Øyne, øyne. Øre, øre. Nese, nese. Øyenbryn, øyenbryn. Lepper, lepper. Tenner, tenner. Tunge, tunge. Kne, kne. Hånd, hånd. Fot, fot. Gjennomgang av kapittel 12. Kroppsdeler. Hode, hår, øyne, øre, nese, øyenbryn, lepper, tenner, tunge, fot, hånd, kne. Dette temaet ble sitert av boka «Jeg blir kjent med bildene» for barn i barnehagen, 4-6 år, skrevet av Rezgar Kerim, lydavspilling Sana Hushyar.